president. Den er sagt kamerater, men det blir vel ikke riktig. I dag moderniserer vi en av velferdsstatens aller viktigste deler. Da folketrygden ble vedtatt i 1967 under den borgerlige Borten-regjeringen, så var det kulminasjonen på en lang utvikling som hadde tatt Norge fra relativ fattigdom til rikdom. Norge hadde råd til offentlige velferdsordninger. Men denne utviklingen hadde også gjort noe med synet vårt på velferd. Velferdstjenestene tidligere hadde vært varierte, fra fattigkasser og målrettede utbetalinger til frivillige forsikringsordninger, ideelle organisasjoner eller fagforeningskasser. Men med folketrygdens opprettelse så ble prinsippet om velferdsrettigheter for alvor knesatt. Bak den utviklingen lå det vi kanskje kan kalle oppsummeringen av det norske systemets filosofi. Hver enkelt skal, uavhengig av inntekt og bakgrunn, ha et grunnleggende sikkerhetsnett for alderdommen, og et grunnleggende sikkerhetsnett i tilfelle man blir syk. Samtidig så forutsetter det høy yrkesdeltagelse i befolkningen. Den grunnleggende tryggheten vår hviler altså på en forutsetning om at flest mulig står i arbeidslivet, og den hviler på norsk arbeidsetikk. Voksne, friske og ansvarlige mennesker plikter å gjøre sitt ytterste for å forsørge seg selv og sine nærmeste. Velferdssystemet vårt bygger med andre ord ikke bare på en økonomisk modell, men på en slags samfunnskontrakt der alle som er friske bidrar til spleiselaget også for dem som blir syke. Vi skal ha anstendige ordninger for dem som ikke kan jobbe, men samtidig må systemet vårt være rettferdig også for dem som er i arbeid. Systemet må være rettferdig og rimelig ikke bare for dem med høy lønn, men også for arbeidstakere som har middels eller lav lønn. Det er svært turbulente tider i verden rundt oss. I Norge så er vi foreløpig ikke hardt rammet, men vi vet at vanskelighetene trolig vil nå også oss. Nettopp derfor er det avgjørende at vi reformerer velferdssystemene våre i gode tider, når vi har overskudd og mulighet til å endre. Å si nei til alle endringer, det betyr ikke at ting forblir som det er, snarere tvert imot. Det betyr at hvis dømningen først brister, så blir skadene desto større. Derfor har Høyre ikke bare vært med på en stor reform av alderspensjonen vår, men vi også i dag være med på å bidra til et bredt flertall for store deler av uførereformen. Vi er altså en forlikspartner. Jeg ser i en del aviser i dag at SV har et innlegg hvor de ikke har registrert at Høyre er en forlikspartner i den nye uførereformen, men det er vi altså. Vi har store utfordringer. Hvis vi ser fra 1980 til i dag, så har vi fått flere inn i arbeidslivet, men samtidig kan vi konstatere at den norske modellen lekker. Det blir flere uføre, og hvis man ser historisk på det, så er økningen størst i vanskelige tider. Alderssammensetningen i den norske befolkningen tilsier at vi kan få flere uføre. Samtidig så trekker høyere utdannelse og bedre folkehelse, for å nevne noe, i motsatt retning. Mest bekymringsfullt er den store økningen av andelen unge uføre, ikke minst hvis denne økningen fortsetter etter hvert som denne alderskohorten blir eldre, voksne seniorer. Mange er for syke til å jobbe, la oss bare slå det fast. Men det er naivt å tro at det utelukkende er helsespørsmål som avgjør hvor mange som blir uføretrygdet. Det er naivt, og det er i strid med den forskningen vi kjenner til. Det har også betydning hvordan uføretrygden innrettes. Departementet skriver på side 53, altså henviser helt riktig til forskning, hvor man da blant annet skriver at, sitat, man finner at forventet pensjon har en statistisk påviselig effekt på sannsynligheten for å bli uførepensjonist. Derfor er det spesielt at det rødgrønne flertallet i merknadsform avviser at det finnes en slik sammenheng. Her er det åpenbart en uenighet mellom departementet og de rødgrønne på Stortinget. Allikevel er det bra at forslaget på mange områder bygger på ideer og tanker som også Høyre har fremmet de siste årene. Vi har i mange år tatt til orde for en mer fleksibel overgang mellom trygd og arbeid, og for å sikre at det skal lønne seg å jobbe. Den nye uføretrygden bygger nettopp på en slik innfallsvinkel. Det betyr også at vi er nødt til å endre synet vårt på hva uføretrygden er. I dag er på mange måter ordningen passiviserende, og den tar ikke høyde for at mange har en helsesituasjon som varierer. Det er ikke sånn at man er 100% ute av stand til å jobbe hele tiden. Men for mange så har det vært det som har vært beskjeden fra systemet. Den nye uføretrygden må ses på som et grunnleggende sikkerhetsnett som ligger i bånd. Men samtidig sikrer reformen vi vedtar i dag at det lønner seg å jobbe ved siden av.
Vi er også glad for at regjeringspartiene har lyttet til innspillene fra Høyre og Kristelig Folkeparti, og vært med på å sikre at det lønner seg litt mer å jobbe for de som har lavest inntekt. Også andre store grep i reformen får Høyre støtte. Samtidig så understreker Høyre at det aller viktigste er at reformen fungerer, og det vil si at den bidrar til en best mulig kombinasjon av trygd og arbeid. Høyre mener derfor vi må kontinuerlig følge med på hvilke konsekvenser reformen får i praksis, og vi ser på det som naturlig med en grundig evaluering av reformen i 2018. Høyre støtter store deler av reformen, fordi den er i tråd med ting vi har tatt til orde for i mange år, men vi ser også svakheter ved reformen. Og jeg har lyst til å bruke tiden på 2 av disse. Høyre mener at en overgang til alderspensjon for uføre ved 62 år ville ha gitt uføretrygdede en urimelig lav alderspensjon. Derfor støtter vi regjeringens forslag om opptjening av alderspensjon fram til fylte 62 år, med en overgang til alderspensjon fra fylte 67 år. Men regjeringen legger samtidig opp til det Høyre mener er en urimelig ordning, ved å ha en delvis skjerming av levealdersjustering for uføre. Det er verdt å minne om hva Høyre og regjeringspartiene sto sammen om da vi behandlet Prop. 82. Jeg siterer: «Komiteens flertall vil påpeke at svært mange med uførepensjon bruker muligheten til å tjene opp til 1G uten å få avkortning av utbetalingene. Flertallet vil understreke at det finnes mange som ikke har uførepensjon, men som allikevel ikke vil finne det gunstig eller mulig å arbeide etter fylte 67 år. Det er altså ikke sånn at alle som ikke kan eller ønsker å jobbe utover 60-årene sine, er for syke til å jobbe eller skal ha uføretrygd. For noen år siden så snakket vi veldig mye om sliterne i arbeidslivet. De som gjennom et langt arbeidsliv hadde slitt og stått på. Og det er mange som er slitne etter et langt arbeidsliv. Og mange som ønsker å gå av med pensjon tidlig. Ja, kanskje til og med mange som burde gå av med pensjon tidligere. Men de er ikke nødvendigvis for syke til å jobbe, altså de kvalifiserer ikke nødvendigvis til uføretrygd. Og som statsminister Jens Stoltenberg på sin sedvanlige pedagogiske måte påpekte for en tid tilbake, så vil en skjerming av levealdersjustering føre til at hvis vi sammenligner 2 64-åringer, hvor da den ene blir ufør og den andre går av med alderspensjon, begge med samme inntektshistorie, så vil vedkommende som blir ufør få bedre pensjon enn sliteren resten av livet. Det er, etter Høyres mening, urimelig. Vi kommer derfor til å stemme mot forslaget til folketrygdloven paragraf 19-9a. Høyre tar også til orde for en forsterket innsats rettet inn mot unge uføre. Vi mener at dagens ordning henviser for mange til et passivt liv på trygd. Brochmann-utvalget viste tydelig utfordringene ved barnetillegget. For en enslig med ett barn, som har en inntekt opp mot 350 000 kroner i arbeidslivet, så vil barnetillegget føre til at vedkommende får en kompensasjonsgrad på over 100%. La meg si i klartekst hva det betyr. Det betyr at en alenemor som står opp hver dag for å dra på jobb, som bruker penger på buss eller bil, på lunsj, matpakke, arbeidsklær, og kommer hjem sliten etter en lang dag på jobb, hun får mindre utbetalt enn en person i akkurat samme situasjon som ikke er i jobb. Og det gjelder ikke, som noen har forsøkt å gi inntrykk av, bare for de med svært lav inntekt. 350 000 er en også vanlig lønn i Norge. Det er urimelig. Samtidig så må vi tenke grundig gjennom hvilke endringer vi gjør. For eksempel så kan en absolutt prosentgrense for hvor mye man kan få utbetalt av tidligere lønn, for eksempel 80% eller 90%, kunne falle veldig urimelig ut for en del lavinntektsgrupper. Hvis prinsippet skal gjennomføres konsekvent, så betyr det i praksis at man ikke lenger kan ha et minstebeløp i folketrygden. Høyre imøteser derfor at regjeringen skal komme tilbake til Stortinget med en ordning for et nytt barnetillegg. Vi har også registrert at selv om SV tidligere har sagt at det er uaktuelt å gå inn for endringer i nivået på uføretrygden eller på ytelsene, så er ikke det regjeringen har varslet. Den uføretrygden vi vedtar på Stortinget i dag vil på mange måter være bedre enn uførepensjonen som vi legger bak oss. Samtidig så er den bare et lite skritt i retning av å adressere en av de virkelig store utfordringene vi har. Alt for mange faller ut av arbeidslivet. For Høyre så har arbeidslinja vært sentral, og i mange saker så har vi derfor stått sammen med Arbeiderpartiet. Det gjør vi også med deler av denne uførereformen.
Samtidig så bruker vi anledningen til å si klart ifra om at behovet for reformer ikke med dette over. Presidenten antar at representanten Røe Isaksen hadde til hensikt å ta opp det forslag Høyre har fremmet i innstillingen. Men representanten Isaksen så høflig at han snakker ikke utover taletiden, men han vil da gjøre det. Da presidenten og representanten helt enige. Og da går vi til replikkordskifte. Første replikant Anette Trettebergstuen. Deretter Karin Andersen. Jeg glad for at Høyre i all hovedsak støtter det meste av regjeringens reform, med unntak av ett punkt, og det punktet om levealdersjustering. Altså, levealdersjustering jo et bærende prinsipp i den nye pensjonsreformen. Det må åpenbart også gjelde for de uføre. Men vanlige alderspensjonister kan jo kompensere for det grepet ved å stå lenger i arbeid. Det kan åpenbart ikke de uføre alderspensjonistene. Ved full justering så vil de altså tape urimelig mye. Vi har i reformen nå gitt en midlertidig skjerming, og vil se de to ordningene i en sammenheng senere, og finne frem til en rettferdig og god modell. Hvorfor må Høyre straffe uførepensjonister med full levealdersjustering fra dag 1, og hvorfor kan dere ikke være med på å finne løsninger som faktisk tar hensyn til at det forskjell på arbeidsfør og ufør, gjennom å finne en fornuftig ordning som gir en viss skjerming, slik at de uføre alderspensjonistene oppnår en anstendig pensjon? Torbjørn Røe Isaksen. President, hvis det å straffe de uføre, hvorfor kan ikke da Arbeiderpartiet si at dette aldri skal endres? Hvorfor vil Arbeiderpartiet da vente til en evalueringsrunde med å si om dette blir en permanent ordning eller ikke? Hvis dette å straffe de uføre, hvorfor sa ikke Jens Stoltenberg da fra første øyeblikk at det som nå ble endringen som regjeringen foreslår, nemlig en delvis skjerming for uføre, at det kom til å bli regjeringens politikk? Det veldig pussig at Arbeiderpartiet ikke var i stand til å si det klart og tydelig, altså snarere tvert imot. Sånn jeg hørte statsministeren i hvert fall, så hørtes det som statsministeren delte veldig mye av virkelighetsbeskrivelsen som Høyre nå formulerer i merknadene våre, nemlig at det en utfordring. Vi med på å sikre at uføre får en god og anstendig pensjon. Det veldig viktig. Men samtidig så må vi huske på at det ikke alle som går ut av arbeidslivet før 67, som i stand til å jobbe ekstra for å kompensere. Det faktisk ikke det. Mange slitne, selv om de ikke syke. Og vi skal ha et alderspensjonssystem som også rimelig for dem. Neste replikant, Karin Andersen. President, jeg har lest Høyres merknader veldig nøye, og det veldig tydelig for meg at Høyre ønsker å ri to hester i denne saken. De sier de en forlikspartner, men de uenige i viktige elementer. For eksempel skjerming for levealdersjustering, barnetilleggene til de aller fattigste barnefamiliene, og også i merknadsform sier de at de skuffet over at inngangsvilkårene til trygden ikke strammet inn. Og som om ikke det var nok, ønsker de en full gjennomgang av hele ordningen i 2018. Alt dette viser vel at Fremskrittspartiet egentlig ønsker seg en mye strammere uføretrygd, en mye strengere vurdering av hvem som skal få det, lavere ytelser til de fattigste barnefamiliene og til pensjonistene. Når kan vi forvente at Høyre kommer med disse forslagene i full åpenhet? Torbjørn Røe Isaksen. Ja, president, jeg synes i hvert fall at et godt utgangspunkt i politikken, det å anta at når man stemmer for noe i stortingssalen, så det som man for, og det det som politikken. I hvert fall har jeg det som utgangspunkt, som da en av Høyres medlemmer som har vært med på å få forlik med blant annet Karin Andersen sitt parti. Og så har jeg lyst til representanten Andersen kan jo svare på det da når hun skal innlegge senere, men vi ber jo da regjeringen komme tilbake med en sak om barnetillegget. Kan representanten Andersen, når hun får ordet etterpå, forklare hva som forskjellen på det og det regjeringen selv har sagt? Det jo ikke riktig som representanten Andersen forsøker å gi inntrykk av at barnetillegget slik det i dag fredet. Snarere tvert imot. Så har regjeringen og blant annet da Geir Pollestad, representant fra Senterpartiet, understreket at man skal komme tilbake til barnetillegget og sagt at man ser akkurat de samme utfordringene som Høyre nå påpeker i våre merknader. Representanten Karin Andersen får ordet til replikk nummer 2. Vær så god. Ja, president, nettopp fordi barnetilleggene en viktig sak, det viktig å si hva man mener om dem. Og jeg registrerer da at Høyre
ønsker at de fattigste barnefamiliene skal få mindre. Det er et politisk standpunkt Høyre er, og det er SV uenig i. Så registrerer jeg også at Høyre ikke vil gå inn på sine egne merknader som står i innstillingen i dag, nemlig at de ønsker en reell innskjerping av kravene som stilles for å komme inn i ordningen, og at de vil ha en full gjennomgang av ordningen i 2018. Betyr ikke det, i klartekst, at alle som er avhengig av en sikker uføretrygd fordi de er syke, må frykte hvis Høyre får hånda på rattet? Torbjørn Røe Isaksen. Ja, svaret på det siste spørsmålet er nei. Det behøver man ikke å frykte. Men det er naturlig, altså det er ikke noe hemmelighet at Høyre mener at det er veldig mange, at det er et problem at det er så mange som blir uføretrygdede i Norge. Det er ikke et problem at vi er med nå på å lage en ordning som for mange vil falle bedre ut enn i dag. Vi er med nå på å lage en ordning som gjør at det blir mer fleksibelt å gå mellom trygd og arbeid. Vi er med på både skattesystem og en økning av ordningen også. Men samtidig så må vi også sikre at uføreordningen er målrettet mot dem som er for syke til å jobbe. Og da vil vi også se på inngangskriteriene for uføreordningen. Og så registrerer jeg at Høyre og SV er uenige om barnetillegget. Det er nok helt riktig. Men da må jo representanten Andersen også være klar over at da er hun også uenig med regjeringspartner Senterpartiet. Hun er også uenig med regjeringspartner Arbeiderpartiet. Så mulig representanten da skal ta replikk på statsråd Bjurstrøm også etterpå, for å få klargjort hva regjeringen og departementet egentlig mener om denne saken.